Og det kveld han nå visste at Ålesnes ikke hadde gått hjem og lagt seg. Slik var de i de vesle landene ved vekken. Den som vil ha seg en kjærest, måtte tenke seg om både grunnlig og vel. Det var i grunn ganske fint å ikke ha noe kjærest å åpne klart av. Så lenge hun var alene, kunne hun ha vinduet åpnet så lenge hun ville. Hun kunne synge en sørgelig sang midt på natta, uten å forstyrre noen. Det er for eksempel den sangen her. Mitt hjerte gjør på en stilig skatt. I nattes love slik en veldig hatt. Og kjære noen ganger fire hatt. Og finnet hemmelige skattegang. Jeg står alene under nattehimmelen. Jeg strikker drømmer av en tanketråd. Jeg står og sveier. Hjertene og andre unge.